Da har vi kjørt en ny runde med rekkeviddetest, motor og NAF. Jeg sitter her med Benny Christensen og Øyvind Mann Iversen for å oppsummere litt. I år hadde vi 26 biler med i denne testen. Poenget med vår rekkeviddetest er ikke å utfordre WLTP, men å vise hva disse bilene duker til på en norsk langtur, under like forhold for de 26 bilene som er med i den samme testen. Og som det vil fremgå av vår prat, så er det jo store forskjeller fra gang til gang. Vi skal komme tilbake til grunnene til det. Men nettopp det at vi tester bilene, så mange biler samtidig, gjør at vi har et grunnlag for å trekke noen konklusjoner om hvilken vei retningen går. Det er verdt å si at disse bilene kjøres helt tomme for batteri. Deretter hentes de med en bergingsbil og bringes til nærmeste ladestolpe. Så mange av bilene går lenge etter at det står 0% igjen på batteriet. Det er også verdt å merke seg at i og med at dette er en rute som går rundt Dovrefjell, så er det jo litt prisgitt hvor du faktisk stopper når det kommer til å måle rekkevidde og slikt. Så vi skal være litt forsiktige med bastante konklusjoner, men vi ser likevel noen tendenser når vi ser på tallene. Så i år kjørte vi jo en test under veldig våte forhold. Regnet plaska ned da vi startet i Oslo klokken 9 om morgenen, onsdag 6. juni. Det avtok litt utover dagen, men det var en sur og kald dag. Så kald at vi fikk resultater som lignet litt på en vintertest. Men det var biler som gikk lenger enn de skulle, eller det var en bil som gikk lenger enn de skulle. Jeg skal komme tilbake til den. Men Benny, når du ser på denne testen, resultatene vi hadde i år, hva slags hovedinntrykk sitter du igjen med? Jeg sitter vel igjen med det inntrykket som veldig mange vet etter hvert, at temperatur og kjøreforhold har mye å si. Så lå vi på en 12-13 varmegrader i utetemperatur store deler av turen, og så var det jo enda kaldere når vi kom opp på fjellet. Når bilen min stoppet, så var det jo 2 grader på fjellet og sludd, og samtidig som at det var veldig mye vann i veibanen, særlig som du sa, når vi kjørte ut fra Oslo et godt stykke oppover, og det suger energi ut av batteriet. Så sommertestene så pleier vi å ha en god del som går lenger enn VLTP. I år så var det bare 1, så resultatet var jo veldig væravhengig. Det er det jo hver gang. Øyvind, du har vært med på alle testene. Hva tenker du om testen i år? Nei, jeg tenker at det er til tross for de ganske dårlige premissene for å nå ganske langt, så synes jeg det var ganske bra at over halvparten av feltet faktisk kom med et rekkeviddetap på under 10%, eller rundt 10%. Og det viser jo en sånn generell framgang. Det var jo mange år siden, ikke så mange år siden, så kom jo ikke bilene opp bakken til Dombås en gang. Det gjorde de nå, alle sammen. Så altså, det er absolutt en framgang, og hvis vi ser på den, vi skal snakke litt mer om etterpå, Minien som gikk da, eneste som gikk over sin egen WLTP, så viser det seg at det er en framgang også med de litt mindre folkelige, rimeligere bilene. Vi skal være litt forsiktige med å trekke konklusjoner på akkurat WLTP-lengdene, fordi at rundt 35 mil så går disse bilene opp bakken til Dombås. Det sluker mye energi. Samme 10 mil senere opp på Dovrefjell, og så går det jo utforbakken ned til Ringebu, som gjør at de bilene som kommer seg rundt 45 mil cirka, de får mye gratis når de regenererer ned til Ringebu. Men det går an å si noen ting, Benny, om positive og negative avvik. Vi har 2 biler som er i vinden nå, som begge hadde et avvik på over 20% fra VLTP, altså Volkswagen ID7 og Volvo EX30. Ja, jeg må si at det overrasker meg litt grann. Kanskje særlig EX30, som er en helt ny bil. Altså ID7 bygger jo mye på de kjente ID-modellene fra Volkswagen. Og de skåret dårlig her, altså. Litt overraskende, og jeg tenker at det er viktig for brukerinformasjon å få med seg. Det er jo biler som veldig mange skal kjøpe. Men dere kjørte jo EX30 i en test tidligere i vår.
Ja, jeg kjørte den, for den rakk vi akkurat ikke å få med på årets vintertest. Så Øyvind og vi hadde en ekstratur med, der var nye Tesla Model 3 og EX30. Da stoppet EX30 akkurat på Dombås. Jeg klarte så vidt å få trillet meg inn til ladestolpen på Circle K på Dombås. Ja. Og det vel 35, 34, 36 mil. Jeg husker ikke akkurat de tallene nå. Og hvor langt gikk den? Jeg ser at du har akkurat eller på nesten desimalen samme rekkeviddeavvik nå i sommer som vi hadde i vinter. Altså 20,6 i vinter og 20,4 i sommer. Og det var da vitterligere med kaldere når vi kjørte i vinter. Absolutt. Men da vi tilbake til det at en våt veibane stjeler veldig mye rekkevidde. Man tenker at det 12-15 grader i været, det ikke så ille, men det vått på veien, så... Ja, en våt veibane, min erfaring har testet en del på samme strekningen, blant annet en Mercedes EQA, både på tørt sommerføre og på ekstremt vått sommerføre, og da skiller det ekstremt mye i forbruk, og faktisk hadde jeg et høyere forbruk på den bilen på 27 mil med våt veibane enn jeg hadde på vintertest, tilsvarende vintertest. Og så kan man jo si at ja, men det jo likt for alle, men min påstand at nei, det ikke helt likt for alle. Noen biler har et større batteri som skal holdes varmt, og noen biler hadde jo noe voldsomt brede hjul, og jo bredere hjul, jo vet vi jo, jo tyngre ruller det. Det har jo veldig mye å si på rekkevidden, og når du da kjører i en centimeter, halvannen med vann nesten hele veien, selv om vi da prøver å styre unna liksom, de verste, kall det søledammene, så suger det energi. Altså. Så min påstand jo da at kanskje en bil med mindre batteri og smalere hjul faktisk vil ha kall det en liten fordel, da, hvis du kan kalle det det, midt oppi dette her. Og du kjørte jo en bil med ekstremt breie hjul, 305 brede på den Porsche Taycan, så vidt jeg husker. Ja, de var veldig breie bak, og så har den jo et batteri på 105, var det, tror jeg det var. Så det klart, det mye å dra med seg. Du kjørte, Øyvind? Jeg kjørte Renault Scenic E-Tech, som da har en offisiell rekkevidde på 622 km, og den gikk 562,7, og dermed lengst totalt sett, som forventet omtrent, og et rekkeviddeavvik på 9,5, så det var et bra resultat for Renault, vil jeg si. Ikke blant de beste. Nei, men på papiret så skulle du jo egentlig også ta hjem dette her, da, i hvert fall på rekkevidde. Du var jo den som kjørte bilen med lengst oppgitte VLTP. Så... Det som var litt interessant med den var jo at det jetometer, altså den estimert gjenstående rekkevidde, den sluttet å fungere på da det var 5% resterende batteri. Og så kjørte jeg sikkert en time etter at den viste 0 resterende prosent batteri, så det betyr at jeg har kjørt kanskje 9-10 mil uten å vite gjenstående rekkevidde, og det et opplagt minus på en bil som dette her. Ja, og her opplever vi vel at vi har jo kjørt rekkeviddetesten mange ganger, at det veldig forskjell fra bil til bil. Vi opplever at bilen jeg kjørte nå, den stoppet på, når det sto 0, så var det stopp. Altså, da var det snakk om noen få 100 meter. Jeg fikk akkurat karret meg inn på en liten rasteplass, og så var det full stopp. Bilen jeg kjørte på vintertesten i år, den kjørte 3,5 mil på 0, så her det også forskjell, og veldig forskjell på hva de viser, og hvor mye de plinger, og hvor mange varsler som kommer opp. Men jeg vil jo si at du får jo tydelig varsel, i hvert fall har jeg gjort i alle biler jeg har kjørt. Du får jo et varsel om at nå må du lade. Men det må jo på sett og vis være en fordel å vite, å få en eksakt beskjed, å få en riktig beskjed om hvor langt bilen går. Det ikke det? Jo, jeg synes jo det. Altså, det greit at du kan liksom komme litt grann etter 0. Jeg synes jo det greit, så at du kommer deg inn på nærmeste, kall det busslomme eller hva som helst, altså at du ikke blir stående og hindre annen trafikk. Men jeg tror, altså det jo veldig, de færreste kjører vel elbilen sin helt tom for strøm. De fleste lader jo på et eller annet tidspunkt. Men jeg synes at eksakt informasjon kjempeviktig. Altså hvis du kommer i en sånn situasjon, så bør du vite hvor ligger han i terrenget nå. Du kan liksom ikke gamble på at, ja, men den går vel en 3-4 mil etter at det 0. Du kan ikke gamble på det.
Nei, og definitivt ikke hvis du har en bil som da går langt, sånn som den Renault for eksempel, og det estimert rekkevidde forsvinner når det er 5% igjen. Der ligger det en 6-7 mil, i hvert fall i de 5%. Ja. Og det er jo 6-7 mil er jo ganske langt, og det er en rekkevidde som folk baserer seg på å bruke. Så når den informasjonen rundt den rekkevidden forsvinner, så er det et opplagt minus. Ja. Men selv om mange av disse bilene nå slet med å levere VLTP, så har det en tendens til at de har hatt relativt lavt forbruk, mange av dem. Det er en modell 3 her som var helt nede i 12,7 i snitt. Ja, det var vel de to Teslaene som var best på forbruk, var ikke det? Og det laveste forbruket, ja. Også Opel Astra sportstourer hadde et lavt forbruk. Der ser vi at den helt identiske søstermodellen Peugeot E308 stasjonsvogn hadde jo et høyere forbruk. Ja. Og de gikk omtrent like langt. Hva er grunnen til sånt? Nei, altså, det har vi jo diskutert litt, og vi har jo snakket litt med Benny om det også, om dette med, i gamle dager så var det noe som het toleransegrenser på biler, at biler med identisk motor og girkasse og drivlinje og alt mulig sånn, likevel akselererte dårligere eller bedre enn hverandre, og det var kanskje skilt noen sekunder både i toppfart og akselerasjon. Og så er det jo færre sånne komponenter som skal på en måte utgjøre de forskjellene i dag, da. Men spørsmålet er om det kan ligge noe i batteripakkene, da. Vi ser for eksempel at en NIO EL6 og en NIO ET5 Touring med akkurat samme identisk batteripakke, de legger seg helt i henholdsvis toppen og bunnen av listene, som det er noe sånn toleransegrenser å snakke om kanskje på batteri også? Ja, mulig at batteriteknologi kan jeg ikke så god på, men det er jo riktig som du sier at i gamle dager så hadde du hadde jo det man kalte friksjon i drivverket. Altså du hadde effekt som forsvant i clutch, girkasse, mellomaksel, bakaksel og så videre. Og så husker vi snakket om å kjøre inn bilen, altså det måtte kjøres litt så motoren løsna, ikke sant? Hadde noe å si på forbruk og da også rekkevidde, selv om det var et lite brukt begrep den gangen. Nå så er det jo ikke sånn, altså elektriske motorer skal jo være mye mer fintunet, men det er klart det kan sikkert være noen mindre forskjeller der. Og så tror jeg kanskje at det kan ha noe å si med batterikjemi, altså hvordan batteriet har fått balansert seg underveis og sånt, altså at alle cellene har spenning som ligger innenfor det som vi kaller for operasjonsvinduet og sånt noe. Så det må jo være noe der. Vi ser også det samme med BMW, i4, e-drive, 40, i5, ja. Med som sedan og touring, hvor det er store forskjeller både på hvor langt de kom og forbruk underveis. De skal jo, og det er egentlig bare liksom, stasjonsvogn og sedan-utgaven som er forskjellen på de to. Absolutt. Det er jo tak og bakre sidevinduer og bagasjelokket som er forskjell. Og så kan man jo da tenke at ja, men da kan jo kanskje være noe med sjåføren, men på den i5 Touringen som gikk kortest av seg, så har vi jo med oss en svært dreven sjåfør der. Så jeg tror ikke forklaringen ligger der, i hvert fall ikke bare der. Selvfølgelig er det noen få nyanser, men vi kjører jo bilene veldig, veldig likt da. Vi har samme kuppetemperatur, vi har jo målere i bilen som gjør at vi har samme kuppetemperatur, alle sammen kjører på samme modus, og altså, vi gjør det jo så likt vi kan. Ja. Men apropos, du sa i sted, Benny, at snakket om å kjøre inn biler, og det var jo et par biler her som var helt nye. Vi hadde en Hongqi EH7, deres sedanversjon av den neste av de nye Hongqiene. Vi hadde en Xpeng G6, som jo er splitter ny, og som nå er på testkjøring rundt i Norge. Hva slags tanker gjør dere om de nye kinesiske modellene? Vi ser jo at begge de har jo et lavt avvik under 10%, vel? Hongqien var den akkurat, ja, den var på 10% akkurat, og Xpengen var jo en av de som gjorde det best igjen, altså Xpengen har jo vist seg veldig gode. Så det er biler man skal ta på alvor. Det vi ser de sliter litt med er jo når de kommer til ladestolpen, så kan det være litt tulleball. Så ser vi jo det at kineserne, kanskje spesielt både Xpeng og Hongqi, de er jo veldig opptatt av å følge den testen vår, sånn å bruke det som et slags verktøy for å bli bedre. De henger seg på og følger alle sendinger og henger seg på og undersøker og ettergår alle tallene våre. Så selv om bilene er litt, kanskje nettopp fordi de er nye og litt sånn preproduksjonsbiler, så bruker de
testen vår for alt det er verdt, for å gjøre bilene bedre og enda bedre preparert for norske forhold. Det var jo tre merker som hadde representanter med på turen, med følgebiler, og en av dem var jo Byd. Og BMW var der for tredje eller fjerde gang, med det samme teamet som kjørte med egne biler etterpå. Og Så Lotus var også med. Ja. Så det er mange som følger den testen. Ja, og jeg vet jo det at denne testen vi gjør, den følges jo da tett av importørene, i hvert fall enkelte importører. Det følges av Europakontoret, og også i USA for enkelte modeller, så sitter folk og følger med på dette her. Så selv om vi innimellom får litt kritikk for testen vår, så er den viktig for bilfabrikantene, og jeg mener jo også at det er kjempeviktig for brukerne da. Hva tenker du er forbrukernes viktigste takeaway fra denne testen i år? Altså, jeg tenker at det er jo egentlig, jeg prater jo med mange NAF-medlemmer som skal kjøpe elbil, og det folk fortsatt lurer på er jo dette med rekkevidde. Kan vi stole på det? Og så ser jeg at dette med ladehastighet, det begynner å bli et nytt begrep nå ved siden av denne rekkevidden som vi egentlig har vært nesten for opptatt av. Da. Hvor fort lader du? Begynner liksom å bli en greie, og så er det masse spørsmål om lading, og litt liten forståelse for varmt batteri. Så at er batteriet ditt varmt, altså det ringer en medlem som står på en ladestasjon og får bare 48, og bilen skal ta imot 150. Ja, det er varmt, for han har kjørt 4 kilometer. Vi kjører jo dagen etter at vi kjører rekkeviddetesten, så kjører vi jo en ladetest, og da lader vi alle bilene på samme sted etter at de har kjørt i 2 timer sammenhengende. På motorvei. På motorvei. Ja. Så det skal være varme batterier, og der kommer de inn med under 10% igjen. Ja. Så det skal være optimale forhold for hurtiglading. Testen i år, der var det jevnt over ganske bra resultater. Et par av de kinesiske bilene som hadde litt problemer med ladingen. Men det kan skyldes at det er tidligere modeller, rett og slett. Og vi så også at det var noen biler som nå lader ekstremt hurtig, blant annet den bilen du kjørte. Ja. Jeg må si at det er jo gøy å se da, hvor fort det er mulig å få dette her til. Altså jeg ladet fra jeg var inne på rundt 7% og opp til 80% på 18 minutter. Det er ikke lenge, altså. Det gikk veldig fort. Det går jo så fort at jeg bare så vidt jeg rekker å holde tritt med å fylle ut i skjemaet til å begynne med. Hadde en ladehastighet på det beste på 324. Og bilen skal maksimalt kunne ta mot 320. Men da torsdagen når vi ladet, så hadde jo været snudd. Da var det sommer. Jeg hadde godt og varmt batteri. Den Porschen har jo også en av eneste bilene jeg vet om som har måler på batteritemperaturen. Så jeg ser hvor varmt batteri er, og når jeg kom inn så var det på rundt 34 grader batteritemperatur. Det er jo helt ideelt å lade på. Og Lotusen ladet jo samtidig. Lotus Eletre hadde en variant som ladet med enda større fart, men den ladet ikke raskere. Men om batteriene blir bedre, så går ikke bilene lenger. Nei, litt grann rart og egentlig litt sånn selvmotsigende. Altså, vi ser jo at forbruket på de fleste biler er jo relativt hyggelig når vi ser på lista her. Det er ikke mange som er på over 20 i forbruk. Så i teorien så skal de jo gå lengre på gode sommerdager da. Så det er en påminnelse igjen om at værforholdene du skal ta med deg det hvis du planlegger for en langtur, at er det dårlig vær, er det regn og vått på veien, så tar det mye energi. Kjører du mye stigning, så er det selvfølgelig mye energi. Vi har også erfaring fra tidligere tester med mye vind, hvor kjører du i motvind, så kan det forsvinne absolutt. 10% av rekkevidden. Ja, og så er det jo rekkeviddetips, altså bruke G-regenerering aktivt, altså kjeppehesten min, altså batteritemperatur før lading. Altså at du kommer inn på lading med varmt batteri, og vår definisjon på varmt batteri da, er jo at man skal kjøre minst 2 timer på motorvei, ikke trille fra huset sitt og ned til den nærmeste ladestasjonen. Da er ikke batteri varmt. Så at man lader med relativt lite strøm igjen, helst under 20%. Men veldig mange biler har jo forvarming av batteriet. Du kan velge det enten at du velger gjennom navigasjonen, eller du kan velge det manuelt. Men da bruker jo bilen mer energi
på vei til ladestolpen. Ja. Det sånn at det lønner seg, eller lønner det seg ikke å bruke den formvarmingen? Jeg tenker at det lønner seg, og i hvert fall på de bilene da, hvor du legger inn i bilens navigasjonsanlegg at du skal til, i vårt tilfelle, Ionity på Dal, så tror jeg bilen vil regulere dette her, og du får opp også i displayet hvor mye batteriprosent du har igjen når du kommer inn til ladestasjon. Så riktig nok sies at min bil bomma ganske grovt på det den gangen her. Altså det klarte den ikke å beregne godt nok. Det sto at det var en ganske stort avvik der. Faktisk, men jeg tror at bilen skal klare å beregne dette her selv og sånt noe. Jeg tror det nesten alltid lønner seg å forvarme batteri, med mindre at du har sånn kriselite strøm igjen, men da har jo de fleste biler en sånn funksjon at de skrur av forvarminga automatisk hvis du har under 10% batteri igjen, så det skal ikke være noe krise det. Det klart i og med at stadig flere bilprodusenter legger mye vekt på å kunne forvarme, så det klart at det vil lønne seg. Men bilene jo, altså for en vanlig sjåfør så det vel nesten umulig å se om bilen forvarmer i det hele tatt, og når den forvarmer, og den plutselig stopper å forvarme, så den informasjonen rundt det foreløpig alt for dårlig. Ja, det jeg enig i. Altså, jeg synes jo at flere burde hatt sånn som Porsche, at du har et bittelite tall som viser batteritemperaturen. Batteritemperatur kjempeviktig når du kjører elbil. Mye står og faller på det. Ja. Så det også et sånn lite poeng i totalregnestykket, siden vi snakket om Porsche Taycan og ladehastigheten der. Men rekkevidden var jo ganske dårlig. Altså sånn rekkeviddeavviket var ganske stort. Ja. Og da snakker vi om når du skal ut på disse langturene dine, da, og du bruker ordet forflytningshastighet, ikke sant? Altså kombinasjonen av rekkevidde og ladehastighet. Så da det jo et interessant regnestykke hvordan disse bilene kommer ut totalt sett. Da. Hvis du må jo ideelt sett ha både god rekkevidde og god ladehastighet. Ja. Det er jo det som gir forflytningshastighet. Og den bilen jeg kjørte var jo en av de som gjorde det dårligst. Og så hadde jo et avvik i forhold til VLTP på nesten 20%, vel. Så den skuffet litt. Jeg hadde trodd det skulle komme over 50 mil med den. Det gjorde jeg ikke. Jeg hadde en bil som strengt tatt ikke har så mye i en rekkeviddetest å gjøre, nemlig den digre Ford F150 Lightning, som jo en svært beist av en pickup. Men den gjorde det bra, både i ladetesten og i rekkeviddetesten. Begynner vi nå å se at biler i litt sånn ukurante størrelser fullgode elbiler? Ja, jeg synes jo at denne testen vitner om det. Altså, den bilen den gikk langt, den gikk nesten 40 mil. Og man sier jo liksom at dette svære droget av en bil, det vil jo ikke gå langt. Nå har vi egentlig motbevist det. Så ja, jeg tror at dette med etter hvert som teknologien modnes og bilprodusentene tør mer og mer, så vil vi se at det elektrifiseres også oppover. Det ikke bare småbiler. Altså hvis vi skrur klokka 10 år tilbake, 12 år tilbake, så var det ikke mange store elbiler. Altså. Da hadde vi Volkswagen E-Up, vi hadde Mercedes B-klasse og første generasjon Kia Soul og sånt noe. Og selvfølgelig Tesla Model S som liksom kom inn som en sånn outsider og som snudde opp ned på alt sammen. Men utviklingen på disse årene, og bare de årene vi har kjørt rekkeviddetesten, har jo vært enorm, og det stopper ikke der. Dette her kommer til å fortsette. Altså, når vi sitter her gjennom om 5 nye år, så tror jeg at tallene vi ser på helt annerledes enn de vi ser på i dag. Men hva det som endrer seg mest? Det batteritid, eller det generell rekkevidde? Jeg tror at vi får høyere energitetthet i samme fysiske batteristørrelse. Det kommer til å skje mye med batterikjemi, og det jobbes jo fortsatt mye med regenerering og utvikling av elmotorer. Vi ser jo at noen henger igjen på relativt høyt forbruk. Volkswagen og Audi har jo vært litt bakpå der. Altså, geniale
komfortable biler på mange måter, men på forbruk så har de vært dårlige. Jeg tror at vi fremover kommer til å se lavere forbruk, lettere batterier med større energitetthet, altså vil si at du kommer lenger på samme størrelse batteri. Og ikke minst at dette med ladehastighet og ladekurver. Altså vi får batterier som tåler hyppigere hurtiglading med flatere ladekurver. Igjen, når vi sitter her om 5 nye år, så tror jeg at liksom, vi kommer til å le at vi var imponert over at det tok 18 minutter fra 7 til 80%. Men det kommer, vi har ikke så mange med i testen nå, men det kommer kanskje neste gang. De elektriske småbilene, det renner på med nye modeller. De fester seg 30-35 mils rekkevidde, så en test som dette vil kanskje ikke yte dem rettferdighet, men hva slags trend ser vi på det småbilmarkedet? Trenden her er jo det litt som Benny er inne på, at for 5 år siden så gikk de bilene kanskje 11-12 mil på den tiden her, året. Nå går de 38, kanskje 40. Og at det blir flere av dem, og de kommer fra nye produsenter. Nå får vi jo, Citroën kommer jo med en bitteliten bil til 250 000 med 32 mils rekkevidde, og Dolphin har vi med her, som koster rundt 300, som går 380 kilometer. Så småbilene blir bedre og bedre, og mer, de går lenger og lenger, rett og slett, og blir mer fullverdige elbiler, eller fullverdige biler, rett og slett. Og vi må jo ikke glemme at selv om vi i Norge vi kjører mye og langt, så er jo småbilsegmentet nedover Europa relativt stort. Mange som kjører småbiler som har mye urban kjøring. Man trenger ikke 50 mils rekkevidde. Har man en bil som går 30-35, så klarer man seg godt. Nå som batteriene blir mindre og litt lettere, så får man plass til disse gode batteriene i litt mindre forpakning til disse små biler, som da blir egentlig fullverdige elbiler til sitt bruk. Men det er klart det vil jo være forskjell på en liten et eller annet som kommer, en liten Citroën som kommer, og en Porsche med batteri på over 100. Så jeg tror at vi vil se en større bredde i elbiler da. Vi måler jo i denne testen biler som har, i den grad vi kårer en vinner, så kårer vi en vinner på hvem som har det største positive avviket i forhold til VLTP. Og vinneren der denne gangen var jo en liten bil, Mini Countryman. Ja. Absolutt, og jeg så vel ikke helt den komme, men det er jo hyggelig at det ikke nødvendigvis er en sånn kjempedyr bil til over 1 million, eller i hvert fall mange 100 000 kroner som stikker av med seieren hver gang, men her har vi en ganske folkelig, mellomstor Mini. Den er jo ikke så liten mer, men en liten bil i norsk sammenheng i hvert fall. Så jeg synes det sier litt om hvor vi er på vei, også rett der vi snakker om med småbiler og litt ny batteriteknologi, og at ting blir bedre. Så jeg synes at definitivt en verdig vinner, og jeg er glad for at den vant, egentlig. I den grad vi skal kåre noen vinnere her, så er det jo den og Renault Megane Scenic, da, som jo da er, som du sier, folkelige biler, passe store SUV-er i en prisklasse fra 500 000 og nedover. Så det begynner jo... Altså, vinnerne er jo plutselig det mest folkelige segmentet, da, i motsetning til tidligere hvor det var enten en Tesla, en dyr Tesla eller en luksus-SUV, liksom. Ja. Nå har denne testen på grunn av været flest biler med et negativt avvik fra VLTP. Men er det slik, for de som studerer disse tallene, er det slik at dere tenker at biler som i denne testen hadde et avvik på 10-11-12% gjorde det helt ok? Jeg vil jo si det på, hvis du tar vær og temperatur, og ikke minst da våte værbanen i betraktning, så synes jeg 10% er et positivt tall. Ja, jeg er helt enig med Øyvind i det. Alle som har et avvik på under 10% har gjort det bra i denne testen. Da kommer vi med en ny test om et halvt års tid, en vintertest under det vi tror er mer krevende forhold. Har dere noe drømmer for en slik vintertest, hva den skal kunne fortelle oss? Nei, det må jo være at prestasjonene stiger gradvis, altså som vi har blitt vant til fra før av. Kanskje vi skulle fått en skikkelig dårlig vinter, altså i overført betydning, som iskaldt og litt snø, og få tyna disse bilene til det ytterste, altså under de verst tenkelige premissene. For det er fortsatt slik at skikkelig Gudbrandsdalskulde er verre enn litt regn? Ja, det tror jeg.
Så jeg er enig med Øyvind. Altså, drømmen vår for en vintertest er jo verste tenkelige forhold. Bra. Da kan du følge neste tester på motor og NAF. Takk for at du så på, og så ses vi igjen.